Leksjon 1. Navigere i samtaler. For å slippe fin gjennom, må du være høflig og tålmodig. Jeg forstår. Noen ganger er det vanskelig å navigere i overfylte områder. Ja, spesielt når folk har det travelt. Det kan bli kaotisk. Absolutt. Jeg prøver å være oppmerksom på omgivelsene mine for å unngå uhell. Det er en flott strategi. Det bidrar til å opprettholde en jevn flyt i travle områder. Jeg tror det å være hensynsfull gjør en stor forskjell i slike situasjoner. Ja, det handler om å respektere hverandre og skape et hyggelig miljø. Jeg er helt enig. La oss fortsette å praktisere de gode vaner. Sammen kan vi gjøre enhver situasjon mer håndterlig. Leksjon 2. Oppdage skatter. Min bestemor tok en kniv og åpnet låsen. Bagasjerommet var fullt av alle slags skatter. Det høres spennende ut. Oppdage skjulte gjenstander kan være så spennende. Absolutt. Det er som å åpne en tidskapsel fylt med minner. Jeg kan bare forestille meg historiene bak disse skattene. Ja, hvert element har sannsynligvis en spesiell betydning eller historie knyttet til seg. Jeg elsker hvordan slike oppdagelser kan koble oss til fortiden vår. La oss utforske hva slags skatter vi kan finne i vår egen familie. Det høres ut som en morsom idé. Det kan føre til noen fascinerende historier. Jeg er spent på å se hva vi kan avdekke sammen. Leksjon 3. Varig kjærlighet. De hjelper andre mennesker, og de hjelper hverandre. De har vært gift i over 50 år. Det er utrolig. Et slikt langvarig partnerskap er virkelig inspirerende. Ja, og det viser hvordan kjærligheten kan blomstre gjennom gjensidig støtte. Absolutt. Det er vakkert å se deres engasjement for hverandre. Jeg beundrer hvordan de navigerer gjennom livets utfordringer sammen. Ja, teamarbeidet deres er et godt eksempel for andre. Jeg håper å ha den slags varig kjærlighet i livet mitt. Jeg også. Det er et vitnesbyrd om kraften i selskap. La oss feire deres kjærlighet og lære av deres erfaringer. Leksjon 4. Historisk kontekst. Koloniene i Nord-Amerika begynte å føle seg misfornøyde med regjeringen. Ja, de var frustrerte fordi de ikke var representert i det engelske parlamentet. Nøyaktig. Denne mangelen på representasjon førte til deres ønske om uavhengighet. Det er interessant hvordan disse følelsene førte til betydelige historiske hendelser. Ja, det utløste bevegelser som til slutt endret historiens gang. Jeg tror å forstå denne konteksten er avgjørende for å forstå moderne styresett. Absolutt. La oss utforske mer om hendelsene som utspilte seg i løpet av den tiden. Flott idé. Det er fascinerende å se hvordan historien former vår nåtid. Jeg gleder meg til å lære sammen. Leksjon 5. Merkesynlighet. Det er en god idé for merkevaresynlighet. Hva er budsjettet for denne kampanjen? Jeg tror vi bør bevilge nok til å ha en betydelig innvirkning samtidig så vi holder oss realistiske. Absolutt. Det er avgjørende å balansere målene våre med ressursene vi har tilgjengelig. Ja,
Med et godt planlagt budsjett kan vi maksimere rekkevidden vår effektivt. Jeg er enig. La oss skissere hovedmålene våre og se hvor mye vi trenger å bruke. Flott idé. Å fokusere på målgruppen vår vil også hjelpe oss med å allokere ressurser klokt. Sammen kan vi lage en kampanje som virkelig skiller seg ut. Jeg er spent på å se hvordan ideene våre kan omsettes til suksess. Med riktig strategi tror jeg vi kan oppnå bemerkelsesverdige resultater. Leksjon 6. Velge en smarttelefon. Jeg tror smarttelefonen passer meg bedre for sin bærbarhet og kamera. Det gir mening. Et godt kamera kan virkelig forbedre fotograferingen mens du er på farten. Nøyaktig. Jeg elsker å fange øyeblikk spontant, og en smarttelefon gjør det enkelt. Ja, pluss at det er praktisk å ha med seg rundt sammenlignet med et klumpete kamera. Jeg liker allsidigheten ved å ha alt i en enhet. Absolutt. Det gjør livet så mye enklere, spesielt når du reiser. La oss sammenligne noen modeller og se hvilken som har de beste funksjonene for oss. Flott idé. Jeg er nysgjerrig på å finne ut hvilke alternativer som er tilgjengelige. Jeg er spent på å oppgradere og utforske alle mulighetene. Leksjon 7. Arbeidserfaring. Hvor lenge jobbet du der? Jeg jobbet der i 6 måneder, og det var litt av en opplevelse. Det er god tid. Hva likte du best med det? Jeg elsket det fartsfylte miljøet og muligheten til å lære nye ferdigheter. Det høres givende ut. Det er alltid en fordel å få praktisk erfaring. Ja, jeg fikk også noen gode forbindelser med kollegene mine. Nettverk er så viktig. Disse forholdene kan føre til fremtidige muligheter. Absolutt. Jeg føler at jeg vokste både personlig og profesjonelt i løpet av den tiden. La oss chatte mer om opplevelsene dine. Jeg vil gjerne høre alt om dem. Leksjon 8. Reiseplaner. Det er NB 123 til London. Jeg beklager ulempene dette medfører. Flyet er forsinket. Å, det er uheldig. Hvor lenge må vi vente? Det ser ut til at vi blir forsinket i minst en time, dessverre. Det er en kjip. Men vi kommer i hvert fall til målet vårt etter hvert. Nøyaktig. Jeg synes vi bør finne et sted å slappe av mens vi venter. God idé. Kanskje vi kan ta en matbit også? Ja, det vil hjelpe til med å fordrive tiden og holde motet oppe. La oss få mest mulig ut av denne situasjonen og nyte tiden vår her. Absolutt. Jeg gleder meg til eventyret vårt i London. Leksjon 9. Arbeidsrettigheter. Presset fra de investerte i mens idrettsprogrammer har vært betydelig. Ja, det påvirker hvordan politikk utformes når det gjelder finansiering og ressurser. Det er interessant å se hvordan de større utdanningsinstitusjonene spiller en rolle i dette. Absolutt. Deres innflytelse kan også påvirke fremtiden til kvinneidrett. Jeg tror det er viktig å gå inn for likestilling i alle sportsprogrammer. Ja, alle skal ha mulighet til å delta og lykkes.
La oss diskutere hvordan vi kan støtte initiativer som fremmer rettferdighet. Flott idé. Sammen kan vi gjøre en forskjell i idrettsmiljøet. Jeg gleder meg til å bidra til positiv endring. Leksjon 10. Omfavne mangfold. Jeg setter pris på å lære av hverandres unike bakgrunn, nøyaktig. Å omfavne kulturelt mangfold beriker våre erfaringer og perspektiver. Absolutt. Det hjelper oss å forstå ulike synspunkter og tradisjoner. Ja, og det fremmer en følelse av fellesskap og aksept blant folk. Jeg tror at å dele historiene våre kan skape dypere forbindelser. Nøyaktig. La oss fortsette å feire forskjellene våre mens vi finner felles grunnlag. Sammen kan vi skape et mer inkluderende miljø for alle. Jeg ser frem til å lære mer om ulike kulturer med deg. Jeg også. Det blir en givende reise. Leksjon 11. Sesongmessige endringer. Ja, de skiftende årstidene er så vakre. Høsten er endelig her, og bladene snur. Jeg elsker hvordan fargene forvandler landskapet til noe magisk. Absolutt. Det er en perfekt tid for utendørsaktiviteter som fotturer og løvkikking. Ja, den skarpe luften og det livlige løvet gjør det så hyggelig. La oss planlegge en tur til en nærliggende park for å suge inn all høstens skjønnhet. Det høres fantastisk ut. Jeg gleder meg til å ta bilder av naturen. Jeg også. Det vil være en fin måte å sette pris på naturen sammen. Ja, og vi kan ta med noen varme drikker for å nyte mens vi er der. Jeg gleder meg til høstens eventyr. Leksjon 12. Presentere vår sak. Vi må presentere vår sak på en effektiv måte hvis vi ønsker å påvirke. Absolutt. Å fokusere på konkrete resultater vil virkelig styrke argumentasjonen vår. Ja, det er viktig å støtte påstandene våre med solide bevis og eksempler. Jeg er enig. Tydelig kommunikasjon vil hjelpe oss å nå publikum bedre. La oss også understreke fordelene med forslaget vårt for å gjøre det mer overbevisende. Flott idé. Å fremheve de positive resultatene vil engasjere lytterne våre. Sammen kan vi lage en kraftfull presentasjon som gir gjenklang. Jeg er glad for å samarbeide og bringe ideene våre ut i livet. Ja, la oss gjøre denne presentasjonen uforglemmelig. Leksjon 13. Eiendomsutforskning. Ja, jeg har vært inne på noen eiendomsnettsteder. Det er ganske mange alternativer. Det er flott. Det er alltid spennende å utforske potensielle nye steder å bo. Absolutt. Jeg ser etter noe som passer mine behov og budsjett. Jeg forstår. Det er viktig å finne et sted som føles som hjemme. Ja, og jeg vil sikre at den har en god beliggenhet med tilgang til fasiliteter. Det er en smart tilnærming. Hvordan går søket så langt? Jeg har funnet et par lovende oppføringer som jeg er ivrig etter å sjekke ut. Det høres oppmuntrende ut. La oss planlegge en dag for å besøke noen av disse stedene sammen. Det vil jeg gjerne. Det er alltid hyggelig å ha selskap mens man er på boligjakt.
Leksjon 14, livets vendinger. Livet går ikke alltid slik vi planla det, men det har sine vendinger. Absolutt. Disse uventede øyeblikkene kan føre til meningsfulle opplevelser. Ja, det er fascinerende hvordan utfordringer ofte gir vekst og motstandskraft. Jeg er helt enig. Alt handler om hvordan vi tilpasser oss disse endringene. La oss omfavne uforutsigbarheten og se hvor det tar oss. Det høres ut som en flott tankegang. Jeg er klar for det som kommer videre. Sammen kan vi navigere på livets reise og støtte hverandre. Ja, jeg gleder meg til å møte nye eventyr sammen med deg. Jeg også. La oss få mest mulig ut av hvert øyeblikk. Leksjon 15, dessertideer. Jeg tenkte at vi skulle lage deilige desserter til festen. Det er en god idé. Vi kan til og med be vennene våre ta med en bestemt rett fra hver av deres kulturer. Ja, på den måten kan vi få et fantastisk utvalg av smaker og teksturer. Nøyaktig. Det vil gjøre dessertbordet så mye mer interessant. Jeg elsker ideen om å inkludere ulike kulturelle elementer i menyen vår. Jeg også. Det er en fantastisk måte å feire mangfold og nyte nye smaker. La oss lage en liste over hva vi ønsker å forberede og hva vi bør be andre ta med. Godt tenkt. Jeg er spent på de kreative mulighetene. Sammen skal vi lage en dessertopplevelse alle vil huske. Leksjon 16, reiseambisjoner. Frankrike, Italia og Hellas er øverst på listen min over land jeg ønsker å besøke. Hver har sin unike sjarm og rike historie. Det er fantastiske valg. Kunsten, kulturen og maten i disse landene er virkelig fengslende og verdt å utforske. Absolutt. Jeg kan allerede forestille meg at jeg vandrer gjennom gatene i Paris, hengir seg til deilige bakverk og nyter atmosfæren. Det høres herlig ut. Italias fantastiske landskap og historiske landemerker kaller også mitt navn. Jeg vil oppleve skjønnheten i Toskana. Ja. Og la oss ikke glemme Hellas. De gamle ruinene og de vakre øyene er som noe ut av en drøm. Nøyaktig. Hver av disse destinasjonene tilbyr en unik blanding av opplevelser som kan berike vår forståelse av ulike kulturer. Jeg synes vi bør begynne å planlegge en tur til et av disse stedene sammen. Det ville vært et eventyr for livet. Jeg kunne ikke vært mer enig. Å utforske disse landene med en venn vil gjøre reisen enda mer minneverdig. La oss samle noen ideer og undersøke de beste tidene å besøke. Jeg kan ikke vente med å starte dette eventyret. Leksjon 17, etterspurte kvalifikasjoner. Er det noen foretrukne kvalifikasjoner for rollene vi er interessert i? Jeg har vurdert hvilke ferdigheter som kan gi oss et forsprang. En grad i informatikk er ofte høyt verdsatt, spesielt i teknologirelaterte felt der programmering er avgjørende. Det gir mening. Med den raske veksten av teknologi kan det å ha et sterkt fundament innen informatikk åpne mange dører. Absolutt. Arbeidsgivere ser i økende grad etter kandidater som har en blanding av tekniske ferdigheter og praktisk erfaring.
Jeg tror at praktisk erfaring gjennom praksisplasser eller prosjekter kan forbedre vår ansettbarhet betydelig i dette konkurranseutsatte arbeidsmarkedet. Ja, det er viktig å demonstrere ikke bare kunnskap, men også evnen til å bruke disse ferdighetene effektivt i virkelige situasjoner. Jeg tror nettverksbygging er et annet viktig aspekt. Å bygge forbindelser i industrien kan føre til verdifulle muligheter. Definitivt. Å delta på workshops, konferanser og møter kan hjelpe oss å utvide vårt profesjonelle nettverk og lære av andre. Jeg er spent på å utforske disse veiene og få ferdighetene som trengs for å trives i våre valgte karrierer. Leksjon 18. Viktige kjøkken. Jeg lener meg mot en avansert brødrister. Jeg tror at investering i kvalitetsapparater virkelig kan forbedre matopplevelsen min. Det høres ut som et godt valg. Noen funksjoner du mener er viktig å se etter når du velger en? Definitivt. Jeg tror å ha flere matlagingsinnstillinger, for eksempel baking, stek og toast, vil gi meg mer allsidighet på kjøkkenet. Jeg er enig. Å ha disse alternativene kan tillate et bredere utvalg av retter, fra enkle snacks til fulle måltider. Ja, og jeg vil også finne en med god kapasitet, slik at jeg kan tilberede større måltider eller flere ting samtidig. Det er en smart idé. Det kan virkelig spare tid, spesielt når du skal underholde gjester eller forberede måltider for uken. Jeg tror også en innebygd timer og automatisk avstengingsfunksjon vil være bra for ekstra bekvemmelighet og sikkerhet. Absolutt. Disse funksjonene bidrar til å sikre at maten ikke blir brent, og at du kan stille den og glemme den en stund. Jeg er glad vi diskuterer dette. Din innsikt hjelper meg virkelig med å begrense alternativene mine. Leksjon 19. Shoppingforberedelser. Greit. La oss gjøre det. Jeg tror det er viktig å ha alt klart før vi kommer ut i butikkene. Og ikke glem å ta med handlelisten din. Det hjelper oss å holde orden og unngå impulskjøp. Absolutt. En liste gjør handleopplevelsen mye smidigere, slik at vi kan fokusere på det vi trenger. Ja, og det forhindrer oss i å glemme viktige ting, spesielt hvis vi handler etter en spesifikk oppskrift eller begivenhet. Jeg kunne ikke vært mer enig. Dessuten er det tilfredsstillende å krysse av for varer etter hvert som vi finner dem. Det gir en følelse av prestasjon. Nøyaktig. Og vi vil også ha lettere for å holde oss til budsjettet vårt hvis vi vet nøyaktig hva vi ser etter. Det er et godt poeng. Jeg vil sikre at vi får mest mulig ut av handleturen vår uten å bruke for mye penger. Ja. La oss gå gjennom listen vår en gang til før vi drar, så vi ikke går glipp av noe viktig. Jeg gleder meg til shoppingeventyret vårt. La oss gjøre det til en hyggelig opplevelse mens vi samler forsyningene våre. Leksjon 20. Matlagingsfavoritter. Hva er din favorittrett å lage? Jeg har eksperimentert med nye oppskrifter i det siste, og det har vært veldig gøy. Jeg elsker å eksperimentere med nye oppskrifter også. Jeg tror favorittretten min må være en hjemmelaget pasta. Det er noe så tilfredsstillende med å lage det fra bunnen av. Det høres fantastisk ut. Å lage pasta fra bunnen av må være en givende opplevelse, spesielt med ferske råvarer. Det er det virkelig. Teksturen og smaken til hjemmelaget pasta er uslåelig, og du kan kombinere den med så mange forskjellige sauser. Jeg kan tenke meg. Jeg har hatt lyst til å prøve meg på å lage ferske sauser som passer til det, som en tradisjonell marinara eller en crema alfredo.
Det er gode valg. Jeg tror en fersk basilikumpesto også vil være deilig alternativ å vurdere. Det høres herlig ut. Jeg elsker hvor allsidig pasta er. Du kan lage så mange forskjellige måltider med bare noen få ingredienser. Nøyaktig. I tillegg er matlaging en fantastisk måte å utforske nye smaker og kulturer gjennom forskjellige oppskrifter. Jeg kunne ikke vært mer enig. La oss planlegge en matlagingsdag snart. Vi kan lage deilige retter sammen og dele favorittoppskriftene våre. Leksjon 21. Sollys for planter. Greit, jeg finner en solrik plass på kjøkkenet mitt for plantene. De trives virkelig med mye naturlig lys. Det er en god idé. Å ha et bestemt sted for dem kan bidra til å sikre at de vokser sunne og levende. Absolutt. Jeg vurderer også hvilke andre ting vi kan trenge for å skape en koselig atmosfære for plantene våre. Ja, vi kunne tenke på å få noen dekorative potter, eller til og med et lite plantestativ for å heve dem og vise frem skjønnheten deres. Jeg elsker den ideen. Det vil ikke bare være funksjonelt, men også legge til en fin touch til kjøkkeninnredningen. Nøyaktig. Planter kan virkelig gi liv til et rom, og ha dem i attraktive beholdere gjør dem enda mer tiltalende. I tillegg kan det å ta vare på planter være en givende hobby, og bidra til å forbedre miljøet og luftkvaliteten hjemme. Ja, det er en vinn-vinn-situasjon. Vi får nyte vakkert grønt samtidig, så vi bidrar til et sunnere oppholdsrom. Jeg er spent på å se hvordan de blomstrer på deres nye solfylte sted. La oss lage en plan for å finne de perfekte plantene til å begynne med. Leksjon 22. Juridisk bistand. Hvis noen ikke har råd til å ansette en advokat, må straffedomstolen stille med en advokat som kan representere dem, og sikre rettferdig juridisk støtte. Det er et viktig aspekt ved vårt juridiske system. Alle fortjener tilgang til forsvarlig representasjon, uavhengig av deres økonomiske situasjon. Nøyaktig. Offentlige forsvarere spiller en avgjørende rolle i å opprettholde rettferdighet, spesielt for enkeltpersoner som ellers kan være i en ulempe. Ja, og det er viktig å gjenkjenne utfordringene de står overfor, siden offentlige forsvarere ofte har store saksmengder og begrensede ressurser. Jeg tror at å ta til orde for bedre finansiering og støtte til offentlig forsvar kan føre til et mer rettferdig rettssystem. Absolutt. Å sikre at alle har mulighet til en rettferdig rettergang er grunnleggende for å opprettholde rettferdighet i samfunnet. Det er et komplekst spørsmål, men det er viktig å ta tak i disse forskjellene for å bygge tillit til våre juridiske institusjoner. Ja, og bevisstgjøring om disse utfordringene kan oppmuntre flere til å støtte reformer og forbedringer. Jeg er glad vi diskuterer dette. Det er viktig å forstå nyansene i vårt rettssystem og hvordan vi kan bidra til positiv endring. Leksjon 23. Begivenhetsoppfyllelse. Det er ganske tilfredsstillende å delta på arrangementer som er i tråd med våre lidenskaper og interesser, synes du ikke? Det er flott. Hva bringer deg til denne begivenheten? Jeg tror å delta i slike sammenkomster kan berike livene våre betydelig. Jeg kom hit for å lære mer om bærekraftig levemåte og få kontakt med likesinnede individer som brenner for miljøet. Det høres spennende ut. Det er fantastisk å engasjere seg med andre som deler lignende verdier og mål, og fremmer en følelse av fellesskap. Nøyaktig. Jeg ser frem til å utveksle ideer og oppdage nye praksiser som jeg kan implementere i mitt eget liv.
Ja, og jeg synes det er inspirerende å se hvordan kollektiv innsats kan føre til meningsfull endring i lokalsamfunnene våre. Jeg kunne ikke vært mer enig. Hendelser som disse motiverer oss til å handle og ha en positiv innvirkning på verden rundt oss. Absolutt. La oss få mest mulig ut av tiden vår her og gripe enhver mulighet til å lære å vokse sammen. Jeg er spent. Jeg tror at ved å dele våre erfaringer kan vi inspirere hverandre til å gjøre varige endringer. Leksjon 24. Planlegging fremover for reiser. Det er en god idé å bestille på forhånd, spesielt i høysommersesongen når reiseetterspørselen er høy. Absolutt. Planlegging fremover kan spare deg for mye stress og potensielt sikre bedre priser på overnatting og flyreiser. Ja, og det lar oss også ha flere alternativer å velge mellom, noe som sikrer at vi finner den perfekte passformen for våre behov. Nøyaktig. I tillegg gir oss tid til å undersøke og utforske reisemålet vårt, og skape mer berikende reiseopplevelse. Jeg er helt enig, forventningen til en tur kan være like hyggelig som selve reisen. Ja. Å ha alt booket betyr at vi kan fokusere på å nyte tiden borte uten å bekymre oss for arrangementer i siste liten. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge vårt neste eventyr. La oss se nærmere på alternativene våre snart. Definitivt. Jo før vi starter, desto mer spennende blir turen vår ettersom vi skaper uforglemmelige minner sammen. Jeg kan ikke vente. La oss gjøre denne kommende reisen til den beste hittil. Leksjon 25. Nedbør og vegetasjon. Med mye nedbør er dette området dekket av tykk frodig vegetasjon, noe som skaper et så vakkert og levende miljø. Absolutt. Overfloden av regn fremmer et rikt økosystem som støtter mangfoldig plante- og dyreliv. Ja, og jeg synes det er fascinerende hvordan den frodige vegetasjonen bidrar til den generelle helsen til miljøet og forbedrer luftkvaliteten og det biologiske mangfoldet. Nøyaktig. Det er en påminnelse om hvor sammenkoblet alt er og hvor viktig det er å bevare slike naturlige habitater. Jeg tror at beskyttelse av disse områdene er avgjørende for at fremtidige generasjoner skal nyte skjønnheten og fordelene som naturen gir. Definitivt. Det er inspirerende å se hvordan lokalsamfunn kan komme sammen for å gå inn for bevaringsarbeid og bærekraftig praksis. Jeg gleder meg til å utforske dette området mer. La oss planlegge en fottur for å sette pris på det fantastiske landskapet og de forskjellige økosystemene. Det høres perfekt ut. Jeg kan ikke vente med å fordype oss i naturen og være vitne til skjønnheten som kommer fra all den nedbøren. Ja. Her er det å sette pris på å beskytte vår naturlige verden mens du nyter alle dens underverker. Leksjon 26. Attraksjoner og aktiviteter. Det er et smart trekk. Er det noen spesifikke attraksjoner eller aktiviteter du ønsker å gjøre under turen vår? Jeg vil definitivt sjekke ut de lokale historiske stedene, og lære om kulturen og historien til et sted kan være så berikende. Det høres flott ut. Jeg er også interessert i å utforske naturstier og parker. Det er en fantastisk måte å oppleve den naturlige skjønnheten i området. Ja, og vi kan nyte noen utendørsaktiviteter som fotturer eller sykling, så vil det være en morsom måte å holde seg aktiv mens du reiser. Absolutt. Jeg synes også vi bør sette av tid til å slappe av på en lokal kafé eller restaurant for å virkelig nyte det lokale kjøkkenet.
Det er en fantastisk idé. Å oppleve den lokale matscenen kan være et av høydepunktene på enhver tur. Nøyaktig. Det handler om å fordype oss i kulturen og få mest mulig ut av eventyret vårt sammen. Ja. La oss lage en liste over attraksjoner du må se og mat du må prøve, slik at du ikke går glipp av noe. Jeg gleder meg til å planlegge denne turen. Det høres ut som det kommer til å bli en uforglemmelig opplevelse fylt med utforskning og oppdagelse. Leksjon 27, tidlig morgenavgang. Jeg tror det er en god idé å reise tidlig. Vi vil ha mer tid til å utforske når vi når målet. Definitivt. En tidlig start kan hjelpe oss å unngå trafikk og få mest mulig ut av dagen. Ja, og det gir oss sjansen til å finne oss til rette og muligens til og med nyte en rolig frokost før vi drar ut for å utforske. Jeg er enig. En rolig morgen kan sette en positiv tone for resten av dagen, noe som gjør reiseopplevelsen vår mer behagelig. I tillegg lar det å ankomme tidlig oss dra nytte av alle lokale attraksjoner som kan åpne tidlig også. Nøyaktig. Jeg tror det er en fin måte å maksimere tiden vår og sikre at vi ikke går glipp av noe spennende. Jeg gleder meg til turen vår. La oss sørge for å pakke alt vi trenger og få en god natts søvn på forhånd. Ja. Å være godt uthvilt vil hjelpe oss til å føle oss energiske og klare for eventyret vårt. Jeg kan ikke vente. Her er en fantastisk reise fylt med utforskning og uforglemmelige minner. Leksjon 28, viktige kjøkkenverktøy. Jeg har tenkt på å oppgradere kjøkkenapparatene mine, og jeg lener meg mot en avansert brødrister. Har du noen anbefalinger? Det høres ut som en god idé. En brødrister av høy kvalitet kan virkelig forbedre matlagingsopplevelsen din, spesielt hvis du liker å bake eller steke. Nøyaktig. Jeg vil være sikker på at jeg velger en med nyttige funksjoner, for eksempel flere matlagingsinnstillinger og god kapasitet for større måltider. Det er gode poeng. Å ha forskjellige innstillinger kan gi allsidighet i matlagingen, enten det er å riste brød eller bake en liten gryte. Ja, og jeg tror også en innebygd timer og automatisk avstengingsfunksjon ville være smart for ekstra bekvemmelighet og sikkerhet. Definitivt. Disse funksjonene kan bidra til å forhindre overkoking og gi deg trygghet mens du multitasker på kjøkkenet. Jeg er glad vi diskuterer dette. Din innsikt hjelper meg med å begrense alternativene mine og ta et mer informert valg. Jeg hjelper gjerne. La oss se etter en som ikke bare dekker matlagingsbehovene dine, men også komplementerer kjøkkeninnredningen din. Det er en god idé. Jeg er spent på å finne den perfekte brødristerovnen som vil gjøre matlagingen morsommere og mer effektiv. Leksjon 29, viktige handlelister. Greit. La oss gjøre det. Jeg gleder meg til å begynne på handleturen vår. Og ikke glem å ta med handlelisten din. Det er viktig for å holde orden og sørge for at de får alt de trenger. Absolutt. En liste hjelper oss med å holde oss fokuserte og hindrer oss i å vandre planløst gjennom gangene, noe som kan føre til impulskjøp. Ja, det er lett å bli distrahert av alle de fargerike skjermene og fristende produktene hvis vi ikke har en plan. Jeg kunne ikke vært mer enig. I tillegg sikrer en liste at vi ikke glemmer noen viktige ting, spesielt hvis vi handler etter en spesifikk oppskrift. Nøyaktig. La oss sørge for at vi tar noen minutter til å gjennomgå listen før vi drar ut, så vi er fullt forberedt.
God idé. Jeg gleder meg til shoppingeventyret vårt og finne alle ingrediensene vi trenger. Jeg også. La oss gjøre det til en hyggelig opplevelse mens vi samler forsyningene våre for deilig matlaging fremover. Ja, og hvem vet hvilke morsomme overraskelser vi kan finne mens vi er der? Leksjon 30. Kulinariske lidenskaper. Hva er din favorittrett å lage? Jeg har nylig utforsket nye oppskrifter og nyter prosessen med å lage på kjøkkenet. Jeg elsker å eksperimentere med nye oppskrifter også. Min favorittrett må være hjemmelaget risotto. Det er så kreme og trøstende. Det høres deilig ut. Å lage risotto krever litt tålmodighet, men sluttresultatet må være utrolig givende. Det er det virkelig. Prosessen med å sakte tilsette buljong og røre skaper en fantastisk tekstur, og du kan tilpasse det med forskjellige ingredienser. Jeg kan tenke meg. Hva liker du å legge til risottoen din for å gjøre den unik? Jeg liker vanligvis å inkludere sesongens grønnsaker og et snev av parmesanost for den ekstra kremete. Det hever retten. Det høres fantastisk ut. Jeg har hatt lyst til å prøve meg på å lage risotto. Kanskje vi kan lage den sammen en gang. Det vil jeg gjerne. Å lage mat sammen kan være en så morsom opplevelse, og vi kan dele tips og triks underveis. Ja. La oss planlegge en matlagingsdag hvor vi kan samle alle ingrediensene og lage et deilig måltid fra bunnen av.